Hallo alle sammen, dette er Monsi, og velkommen til en ny video på kanalen min. I dag har jeg ikke noe spesiell intro, for jeg kom ikke på noe i farta. For forrige video, så der hvor jeg sier sånn, ja, velkommen til norske talenter, greiene, det var rett og slett bare noe jeg fant på i farta. Så nei, det ble ikke noe sånn, jeg er ikke så kreativ, skjønner dere. I dag så kommer det til å bli en veldig kort commentary, bare fordi jeg må rett og slett poste noe på YouTube-kanalen min. Det er ikke det at jeg har mistet lysten til å lage noen videoer, for det er lenge siden nå jeg har postet noe. Og det er litt sløft. Jeg har vært litt sløv på det, og har faktisk recordet sånn 2-3 ganger, uten å ha postet noe. I går for eksempel, så recordet jeg litt Minecraft, men jeg ble så misfornøyd med det, for det var hele tiden noe som gikk inn her, eller prøvde å komme seg inn, og så var det låst der fordi jeg recordet, og så skjedde det bare masse stuff som ikke var så spesielt bra. Men en positiv ting er at det har skjedd noe på Minecraft-greia som har gjort at vi kommer oss litt videre. Så dere kan glede dere til neste Minecraft-episode. Ja. Ellers så går det greit for tiden. Vi er liksom ferdig med skolen nå, og vi begynner å ta jula egentlig. Ta det veldig rolig, og så jeg regner med at det kommer masse commentaries, og Amnesia tenker jeg egentlig også, fordi at i går så hadde jeg, i stedet for å recorde Minecraft, så hadde jeg egentlig tenkt å recorde Amnesia. Men jeg har lyst til å bli ferdig med den Minecraft-sesongen vår. Ferdig. Fordi vi har brukt utrolig lang tid på den, og jeg føler at nå må vi fort også nå bli ferdig med den, og starte på en ny sesong. Men ja, jeg hadde også egentlig planer da, med å lage en å recorde en Amnesia episode med webkamera og sånt. Men det gjorde jeg da ikke. Men det var like før da, for jeg hadde satt opp alt og sånt. Men jeg regner med at det blir noe fremover, litt Amnesia og sånt. Så det kan dere glede dere til. Og for dere som kjenner meg liksom godt nok, så jeg klarer ikke å spille sånt eller noe sånt. Det bare funker ikke, så jeg må prøve å være litt bedre og klare å takle det. For jeg er bare sånn, jeg er pissredd for sånt. Så, kan godt le av det, men ja, jeg bare liker det ikke. Jeg klarer ikke å se på. Ups, der kom jeg borti noe. Jeg klarer ikke å se på noe sånne greier som det der. Jeg bare takler det ikke. Så, dere får se meg pisse på meg. Greit, men nå begynner dette å bli ferdig. Og jeg håper jeg får lagt ut noen mer videoer, og litt mer hjemmelaget videoer, holdt på å si, i stedet for bare sånn let's play som alle andre gjør. Så snakkes vi i neste video, og så, ja. Håper dere likte denne videoen, og så setter vi like, det hadde vært veldig kult. Så,